bro. Så på lørdag, folkens, så er det allerede 1. desember. Og fy flate, altså, jeg gleder meg utrolig masse til desember måned. Jeg gleder meg masse til å få pumpa denne spennende og morsom videoen til dere. Men første videoen her nå, kommer til å bli fra Winter Royale-eventet som var. Det gikk faktisk overraskende bra, dere her turneringen her. Mye bedre enn det jeg hadde hoppet på. Jeg gleder meg utrolig masse til å vise dere videoen her. Husk å ta deg en stor tommel opp. Jeg har lyst til at du skal klare å nå 1500 tommler opp på videoen her. Husk at du kan klare det. Gå inn i beskrivelsen. Klikk på tommelknappen. Så ingenting mer koselig enn å smekke opp en video av Winter Royale-eventet som er på gang nå her i Fortnite. Jeg har allerede kommet på andreplass med første mest, og har fått en Victory Royale på mitt andre. Allerede siklet meg 8 fine poeng, så det er supert. Jeg håper jeg får kjøre inn med et tredje vinn på den matchen som jeg spiller nå, som også er min tredje match. Så derfor tenker jeg at jeg skal ta og starte her oppe i Lazy Links, en plass som jeg digger utrolig masse. Jeg vet ikke om det er så veldig mange som kommer hit, men siden at battle-løsen gikk etter, så håper jeg at det kommer en god folk, så det blir litt av en action å få hamstra inn her. Får jeg bare sikre meg en 3 stykker her nå, de 3-4 folkene her nå, så har jeg allerede 1 poeng. Så da har vi allerede 9 av 25 da. Det er sånn et fint alle. Allerede catch man her, kan vi se. Skal vi se, skal vi se. Kan allerede begynne skrimmestillen min, jeg. Bro. Alle er brusjen. Skal vi se, la meg få det til å komme inn her. Jeg har fått å komme inn her. Jeg må få... Ikke ballonga! Ser det som en bursdagsfest, eller? Så jeg fikk jo allerede litt rønne... litt rønne skjoldfran her. Fikk allerede 73, 4... Bro, du kjenner rappakt, ass. Åh, jeg får så mye... Åh, deilig, ass. Jeg får kjøttet så mye skutt på den der, og skadene så utrolig masse. Bro! Dritt å ødelegge dritten min, da, skal du si. Dritt å ødelegge dritten min. Artig. Vi kjent. What? Det er det, ja. I alle dager. Jeg hadde ikke sett meg at du gikk der. Av alle plasser, liksom. Så da har vi forskar, vi har pumpa, vi har handcannon, og så har vi rocketen. Vi har også en boogerbomb som skal sikre oss seieren. Det er 25 stykker igjen. Vi er fint plantet inn her i zonen oppover Lazy. Deilas, artig å få som startet den her. Litt av den kronglet, vil jeg si. Litt av den rotet jeg egentlig skulle komme igjen. Så Winter Royale er jo egentlig en smule annerledes enn solo. Eller, en smule og smule. Det er det hele annerledes. Og utover det så er det limiten for building resources. Så er det på 500 på alt, både på metal, bricks og... Wood. Så nå har vi fått en ny zone, skal vi se, den er faktisk veldig høyt oppå. Vi skal ta den her, så skal vi ta og se om vi finner noen spillere. Med like så bruker folk å være, ass. Utover det så skjer det egentlig ingenting, det var farlig stilt her. Eneste jeg er positive med rundt her nå, det var jo egentlig at en loot dropper rett tilbake meg. En åpne kista jeg liker egentlig. Tør ikke bevege meg litt, tør ikke bevege meg andre plasser. Come on, boy. Flyvende kylling, det er ikke ofte jeg ser i Fortnite, ass. Uff, det var skaren, vet du det? Det var skaren. Ok, nå er det triks her med. Kom nå. Bro, kødde med rymmet, kødde med rymmet nå. Skjøyte jeg nettopp et shotgun-skudd og en desert eagle-skudd, og så drept han ikke. Rushan, hva som skjer nå? Nok et levende bevis på at Fortnite er seriøst det ypperste lag litt av den er broken, ass. Så se her da, og da tenker jeg meg, her er jo selvfølgelig byfight. La meg bare komme med, det er egentlig midten da nå, noe som er helt greit, jeg bør jo egentlig være, jeg bør ikke ta oppsøkt fighten her nå, noe som har det så jævlig bra. Nå har jeg reachet topp 10, så jeg har også fått 1 poeng for det. Nydelig, nydelig, nydelig. Ja. Dere vet jo det, folkens, at når Nordavind liksom
Når Nora min er keen på fight, så oppsøker han fight han. Han bør ikke, han gjør ikke det som er strategisk lurt. Han bare oppsøker fight og synes det er artig å fight han. Kom igjen! Ja da! Ja da! Aha. Ja, men, hallo? Twelve seconds later. Oh, halla brusjan. Små lettis da, små lettis. Jeg brukte absolutt alt på bare prøve å få den ut. Og smer det til sjøkken her for å sjekke hva som skjer. 132 straffene der. Ah, fy flate. Kråke match ass. Kråke bygge på et. Jeg ser piss med det her nå, at jeg har faktisk... jeg har jo ikke match, jeg. Hva er vi på nå? Det er på 5 kills, jeg har 4, og jeg har 400 match. Så det går jo ikke, vet du. Det går jo ikke. God gjør, folkens. God gjør på forskudd. Stop it. Get some help. Ja, ja, jeg vet hva som er, jeg vet hva som er fint, det. Jeg har byggebomben som skal komme godt til rette her nå, ass. Sorry, buddy. Og sånn, folkens, sånn bruker man en byggebomb. Ah, han har vært ille mørt, ass. Men uansett, halla brusjen! Jeg så han. Vent, jeg må bare ta meg litt her. Han er på toppen der, og vi skal i... Bro! Ja, det her blir jo veldig morsomt da. Det her med på toppen der koser seg veldig, veldig godt ass. Jeg er sikker på at han koser seg noe vederstil også. Der da. Og der skjedde MG fight. Klarer jeg å komme etter den? Klarer de bare å fighte liksom? Begynner de døve før jeg kommer? Her chiller. Nei, takk og gud og lov for det. At jeg ikke har det. Kanskje litt ironisk med det at det er winter games. Så winter er jo egentlig, og når du har med is så er det perfekt. Men ja, ja. Vi får se. Broski number 5. Coming at you live. Hvorfor ikke jeg... What? Men hva hvis jeg har lyst til å bygge der da? Kan jeg drepe deg? Takk. Jeg så den andre stakkene her, ass. All due respect, boy. All due respect. Får bare catcha deres nærmest skuddet, ass. Ja, man. Ja, man. Halla, brusjen. Hvordan går det med deg, brusjen? Woohoo! Ah, det er så deilig å vinne en sånn match, ass. Det er så sykt deilig å vinne en sånn match. Fy flate, så artig. 8 kills, Victor Royale.
Så jeg har første, så første matchen av det her kommer andre plass. Andre, victory. Tredje, victory. Deilig ass, fy flate, her snakker vi. Ting skjer ass, brusjen. Så i alle fall, hvis du likte videoen her, så gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så gjerne abonner på kanalen. Hvis du ikke har gjort det før av, så snakkes vi selvfølgelig til en senere ledning. Så får du jo ha en fantastisk fin dag videre. Ha det bra.